Denne filmen handler om et sykehus som klar til å møte enhver pasient. Ahus har rundt 9000 flotte ansatte som bryr seg og ser pasienten med vennlighet og respekt. Hos oss på akuttpsykiatrisk avdeling har vi gjennom kontinuerlig fagutvikling skapt en god kultur og stolthet hos personalet som gjør oss i stand til å yte best mulig pasientbehandling. Vi har satt høy kompetanse i system. Pasientene skal oppleve faglig kvalitet under hele sitt opphold. Hos oss har vi et godt samarbeid og gode fagutviklingsmuligheter. Hos oss møter du pasienter med hele spektret av psykiatriske lidelser, slik at breddekompetanse utvikles, samtidig som du vil få utviklet spisskompetanse innen akuttpsykiatri. Akuttpsykiatrisk avdeling et spennende sted å jobbe, og et godt sted å jobbe.